president. La meg først si at sistnevnte talers referat fra en tidligere stortingsdebatt om akademisk frihet var særdeles spissformulert. Men det var egentlig ikke det jeg skulle si noe om. I denne saken så er det helt åpenbart at vi har en strukturendring på gang i universitets- og høyskolesektoren i Norge. En strukturendring som kan få store konsekvenser på sikt. Og kanskje er det litt pussig da at regjeringen ikke er så veldig meddelsom overfor Stortinget når det gjelder dette. Det er svært liten omtale av disse spørsmålene i utdanningslinja, altså stortingsmelding nummer 44 som er til behandling i Stortinget nå. Kun et kort avsnitt er offret denne viktige saken. Det kan virke som om dette er en prosess med et visst demokratisk underskudd, i alle fall sett fra Stortingets ståsted. Så denne interpellasjonen er derfor nyttig og viktig. Utfordringene for universitets- og høyskolesektoren er store. Handlingsromutvalget, som var tidligere nevnt, har illustrert det veldig godt, og kravene til sektoren er også tidvis mange. Regjeringen viser jo ofte stor vilje til å styre i alle fall deler av dette feltet, blant annet forskningsfeltet som det tidligere har vært debatt om her i Stortinget. Men når det gjelder strukturen på universitets- og høyskolesektoren, så viser både statsråd og departement en noe avventende holdning. Og jeg vil ikke si at det nødvendigvis er galt, men vi ser i alle fall en annen holdning til dette spørsmålet enn til noen andre. Departementet avviste jo Stjernø-utvalgets anbefalinger, som statsråden sa i sitt innlegg. Utover knappe omtaler i utdanningslinja og i årets statsbudsjett, så er jo ikke Stortinget involvert i disse diskusjonene. I statsbudsjettet sies det at, sitat, «Departementet vil komme tilbake til prosess med fordeling av midlene», sitat slutt, og dette dreier seg altså om de 50 millioner kronene som statsråden nevnte, som er satt av til såkalte strategiske sakmidler. Mitt spørsmål til statsråden blir om på hvilken måte departementet vil komme tilbake til prosessen med fordelingen av disse midlene slik det fremgår av statsbudsjettet. Statsråden sa også i sitt innlegg at Stortinget kunne være trygg på å bli involvert i disse spørsmålene. Men utover denne interpellasjonen, og som sagt svært knappe omtaler i viktige dokumenter, så er det litt uklart for meg i alle fall hvordan Stortinget skal bli involvert. Kanskje statsråden kan gå litt mer i detalj om akkurat det i sitt neste innlegg. Tor Bremer fra Arbeiderpartiet etterlyste Høyres overordnede politikk på dette området. Det er kanskje litt pussig, fordi det må jo være mye viktigere at vi får klart for oss hva som er regjeringens overordnede politikk når det gjelder strukturen på universitets- og høyskolesektoren. Statsråden sa jo i sitt innlegg at hun var enig i svært mye av det som Stjernø-utvalget skrev om i sin rapport, altså innholdet i utvalgets rapport. Men siden hun også sammen med regjeringen avviste anbefalingene fra utvalget, så er det jo i dag litt uklart hva regjeringen egentlig vil. Sakmidlene, de 50 millionene, skal ifølge omtalen i statsbudsjettet fordeles etter både faglige og politiske vurderinger. Så da håper jeg at statsråden kan si noe mer om hvilke politiske vurderinger som vil bli lagt til grunn for fordelingen av disse 50 millionene.